og de to norske jagerskålene. Eldste flyplass, den har vært tilbake fra 1990. Enda tidligere kanskje? 1912 vel? 1912, ja. Ja, da det samme året. La oss si du er kjempeplass, folkens! Det var en høyere manøvre. Jeg kommer ikke til å fly det litt så både Finn Terje og jeg, vi må tenke på energien vår hele tiden. Byggefasongen, som gjør det at alle i hele verden som er litt interessert i fly, kjenner igjen en Spitfire. Bygget i Storbritannia, begynte på midten av 30-tallet, klart det kom rett før andre verdenskrig. Og kanskje verdens aller beste. Dette her er F-16-Rolf, dette her har du flytt, det her kan du alt om. Fortell litt om den flymaskinen. En av verdens råeste dogfighter-flymaskin. Gått fra en dogfighter til et multirolle jagerfly på noen år. Et av de mest avanserte i verden.